Velkommen til en dag i spa vel i livet mitt. Da begynner jeg først med at jeg tar en best face forward daily cleanser og bare vasker fjeset mitt. Og så tar jeg og skrubber kroppen med Express Body Scrub fra Sephora. Og så for å være litt grunnig siden jeg skal barbere meg, så tar jeg en loffa sånn at alle hårene løsner seg og det er mye enklere å vaske. Nei, barbere. Og så tar jeg shampoo og balsam fra Sunsilk. Shine Bright serien. Som jeg kjøper en lomme for å funke. Og så har jeg Soft Feel, Shave Gel og barbereblad som jeg bare barberer meg. Og så pleier jeg alltid å høre på litt sånn hvem som snakker og sånt for når jeg dusjer. Og for å få litt sånn autentisk greie så ser du at jeg går inn i dusjen mens det var en dusj. Og så etterpå så pleier jeg å ta sin huden min er veldig dampet sånn. Så tar jeg og tar på først tar jeg øynekrem. Fordi det er den som liksom går inn først. Den første greia som bare trenger seg inn. Og tar i sånne presse motion bevegelser sånn at det går dypt inni. Og så etterpå tar jeg på minimizer fra Tea Tree Body Shop. Den er faktisk veldig bra. Det gjør sånn at porene ikke viser så mye i hvert fall. Og du slipper porene og får masse sånne greier, rare greier inn i porene også. Så den er bra. Rescue Me Blemish Care fra Formula 10.0.6. Og så etterpå så tar jeg og smører meg med Biotherm Body Lotion som lukter sitron. Og så tar jeg en sånn hva heter det, med sånn annen hårmaske. Jeg skriver alle tingene ned i innlegget. Og så tar jeg Sterilan, som er faktisk veldig bra. Tre ganger. Og så nå tar jeg, siden jeg har tøtt og grunnig vaske på meg, nå så tar jeg og selvbrunningskrem, nei, ikke selvtenning. Og så veldig essential på min spa night, det er at jeg tar maske på meg, og nå har jeg to forskjellige masker. For den ene, det er på pårene min på nesen og litt sånn i senter av fjeset mitt. Det er bra. Og så etterpå tar jeg sin andre sted, det er i sånn oljete og vel urenheter. Og da tar jeg og lar den andre suge opp alle tingene i pårene, sånn at det skal bli enklere. For ja. Men egentlig burde jeg gjort det omvendt, sånn at det er de tingene jeg gjør etterpå. Men det er i hvert fall, jeg kommer ikke på det før nå da, men jeg gjorde det samme etter jeg tok denne. Fordi, ja. Så nå tar jeg et tykt lag over, sånn at det fungerer. Så unngår jeg øyeområdet, sånn at det ikke svir så mye. Jeg er så snart tom. Uff. Jeg må vente 10 minutter før jeg gjør det. Og sånn ser det ut når jeg skal legge meg. Nå har jeg nettopp bysjet og skiftet på sengen. Så nå er det sånn nå kan jeg gå deilig og legge meg i en ny vask. Ja. Og så pleier jeg alltid å ha sånn varmeflaske på siden jeg fryser veldig. Og så er den veldig bra for å løsne opp i organene og sånt. Eller jeg vet ikke hva jeg sier, men det er et eller annet jeg synes gjør at det er veldig bra. Jeg synes det er veldig avslappende med å ha levende lys. Og så nå sier jeg god natt. Og da håper du likte denne videoen, og du snakkes vi snart. Ha det!